Hvorfor det så vanskelig å få avklart det her? Jeg Ronny Rønning fra Alternativ Media. Den 3. juli, rett etter at Pride-moden var over, så brente jeg et Pride-flagg. Det her gjorde jeg helt åpent med fullt navn og ansikt. Hvorfor? For å provosere? Nei. Jeg gjorde det for å få en avklaring på om paragraf 185, hatytringsparagrafen, til for å beskytte homofile og andre seksuelle minoriteter, eller for å beskytte ideologi og politiske organisasjoner som FRI, Oslo Pride AS og andre Pride-aksjeselskaper som eid av FRI. Da anonyme personer på TikTok brant Pride-flagget og Pride-flagg fra flaggstenger ulike steder I Norge har blitt fjernet, genererte mye medieoppmerksomhet og utløste stor ressursbruk både fra politiet og PST. Juni og PST følger godt med på hatytringer på nettet. Ja, I går ble sett fyr på et Pride-flagg på TikTok. Og tre personer. En ung mann setter fyr på et digert Pride-flagg og ber folk vipse penger så han kan kjøpe flere flagg som skal brennes. Både media og flere personer fra PST reagerte som om det her var grove kriminelle handlinger. Nå det opprettet en straffesak. Det tre mistenkte personer I den saken. Dette grove kriminelle handlinger, eller det reaksjonsmønster som kan sammenlignes med Alf Prøysens eventyr, Geitekillingen som kunne telle til 10? Prøysens eventyr mer dypgående enn hva kanskje de fleste tror. Det selvfølgelig et pedagogisk fint eventyr for å lære små barn å telle til 10. Men det også en genial metafor på en sosial mekanisme. En mekanisme bevisst brukt av media som ønsker å oppnå noe I propagandasammenheng. Nå telte han deg også, sa kalven. Eventyret begynner sånn som det her. Det var en gang en liten geitekilling som hadde lært å telle til 10. Da han kom til en vannpytt, stod han lenge og så på spelbildet sitt I vannet. Og nå skal du høre hvordan det gikk. 1, sa geitekillingen. Det her hørte en kalv som gikk I nærheten og spiste på gress. Hvorfor? Hva det gjør for noe? Sa kalven. Jeg teller meg, sa geitekillingen. Skal jeg telle deg også? Hvis det ikke gjør vondt, sa kalven. Det gjør det vel ikke. Stå stille, så skal jeg telle deg. Nei, jeg tør ikke. Kanskje jeg ikke får lov av mora mi en gang, sa kalven og trakk seg unna. Men geitekillingen fulgte etter, og så sa han. Jeg 1, du 2, 1-2. Mo! Ruta kalven og begynte å gråte. Og så kom mora til kalven, og det var selveste bjellekua på gården. Hva det du rute for, sa bjellekua. Geitekillingen teller meg, ruta kalven. Hva det for noe, sa bjellekua. Jeg teller, sa geitekillingen. Jeg lærte å telle til 10, og jeg gjør bare sånn. Jeg 1, kalven 2, kua 3, 1, 2, 3. Åh, nå telte han deg også, ruta kalven. Og da bjellekua skjønt det, ble den sint. Jeg skal lære deg å gjøre narr av kalven min og meg. Kom, kalven min, så tar vi den. Og så satt bjellekua og kalven rett på geitekillingen, og han ble så redd at han spratt høyt opp I lufta og pilte av gårde bortover enga, og kua og kalven etter. Det slik med medias og PSTs agering også? At man ønsker å oppnå en sosial reaksjon og bygge inn sosiale ryggmarksreflekser for å frede en politisk agenda og ideologi for motstand og kritikk? Og det litt av hensikten vår å gjøre samfunnet obs på at det foregår mange trusler overfor disse miljøene. Åh, nå fjernet de et Pride-flagg der også. Og «Åh, nå telte han deg også! Åh, nå brant han også et Pride-flagg!» Flere opplever at Pride-flagget blir et mål. Vi har prøvd å knyte det sammen for å prøve å få det opp igjen. På Bekkelagshjemmet I Oslo har noen kuttet flaggsnora Pride-flagget var festet I. Som sagt I videoen min, så det ikke lov å stjæle noens flagg, ødelegge andres flagg eller brenne et flagg som ikke mitt. Dette allerede tydelig I straffeloven. Det nettopp derfor det så farlig. Farlig for demokratiet og ytringsfriheten,
at paragraf 185 mildt sagt for diffus til at den kan brukes som grunnlag for hverken etterforskning eller straffeforfølgelse. Og det farligste med det om det her får gli ut over lang tid. Da kan det dannes presedenser som brukes I ettertid til etterforskning og straffeforfølgelse av personer som ikke har gjort noe som helst galt I henhold til straffeloven, men for handlinger som I tidligere saker har gitt reaksjoner på grunnlag av presedenser I en diffus paragraf som har blitt legitimert via følelser, ryggmargsreflekser og medieaksjoner som hentet fra geitekillingen som kunne telle til 10. Etter at det til og med ble medieoppmerksomhet bare fordi noen har fjernet et lite prideflagg fra balkongen sin, begynte mistanken min å slå meg. Det her geitekillingen som kunne telle til 10? Og hvorfor blåse opp det så sterkt? Det en ideologisk agenda bak? Det jo voldsomme, hatefulle, grove, truende ytringer. Jeg ville finne ut av det her. Det viktig å få en avklaring på det her. Derfor publiserte jeg på Alternativ Medias sosiale plattformer en video hvor jeg med fullt navn og ansiktet eksponert brant Pride-flagget og mentale hvor jeg beskrev motivet. Jeg synes det ganske idiotisk for å si det, jeg skjønner ikke helt poenget. Hva hva er det de skal vise, hva er det de skal demonstrere? Jeg tipset selv alle de største mediene I Norge, også NRK, samt flere mindre og lokale aviser. Jeg hadde regnet med reaksjoner både fra media, PST og politiet. Dette har jeg ikke merket noe som helst til. Hvorfor ikke? Tro meg, jeg ikke ut etter personlig oppmerksomhet. Alle som kjenner oss I alternativ media vet at oppmerksomheten rundt vår virksomhet har gitt kun negative personlige konsekvenser. Men jeg meget interessert I medias, PST og politiets oppmerksomhet. Vi må, før for mange diffuse presedenser har forslått rot, få avklart om paragraf 185 med sitt tåkeleggende vesen overstyrer de tydelige lovparagrafene I straffeloven. Derfor ønsker jeg å vite om jeg anmeldt på grunn av den videoen, og om jeg blir etterforsket eller om saken blir henlagt. Hvis forstielse taktikken til flere I media, velger rundt denne saken, til tross for overdreven geitekillingen som kunne telle til 10 oppførsel rundt anonyme aksjoner mot Pride-flagg. Etter at noen klippet av snora på Manglerud skoles flaggstang, nå flagget teipet fast I toppen av stangen. Ble jeg tvunget til å gjennomføre en aksjon hvor jeg brenner Pride-flagget utenfor enten Oslo politihus eller hovedkontoret til PST. Dette vil bli varslet. Det blir også varslet at folk fra ytre venstre vil dukke opp med truende og muligens voldelig atferd. Dermed blir politiet tvunget til å foreta et valg. Enten må de pågripe meg fordi jeg begår en kriminell handling, eller så må de beskytte meg mot mobben fra ytre venstre mens de ser på at jeg brenner flagget og holder min tale og dermed legitimerer handlingen som lovlig. Å få avklart det her, viktigere enn de fleste tror. Fjern paragraf 185. Satte du pris på denne videoen og liker alternativ media som Norges mest frittalende medium, da kan du støtte oss på Vipps nummer 798634, eller du kan sende SMS til 2003 hvor du skriver AM49. Da støtter du Alternativ Media med 49 kroner I måneden, og dette blir trukket fra ditt mobilabonnement. For å avslutte denne avtalen, så kan du når som helst skrive AM49 stopp til 2003.